Da skal vi kjøpe molær, som er en sånn firkant med stoff som de har sydd, så man kan lage forskjellige ting. Sånn ser en mola ut. Nå er det på Dette er et av de smykkene som vi kjøpte fra Klina-indianerne. Og sånne lager de av skjell som de finner på havet. Sånne små kokulurer. Dette er kokosnøtter. Så vi kjøpte noen sånne kuna-indianerne fra inne på den øya. Der ute ligger båten. Vi er inne på øya hvor det bor kuna-indianere. Og så bor de sånn i sånne enkle hus. Åpne kokosnøtter til å selge. Og så her er det sånne skjell som de også kan selge og lage smykker av. Men de kan lage smykker av de som er litt mindre, da, sånn som de her. Og her er skallet til kokosnøttene. Som de har åpnet og brukt til bål, eller spist, eller solgt. Her er kjøkkenet hvor de lager mat og brenner kokosnøttskall for å få bort myggen. Her er det veldig fint. Det er masse palmer og kokosnøtter også. Men det er litt søppel på strendene her, da. Det er det. Når flasken kom, så pleide de å kaste gamle kokosnøtter og sånne ting av treverket og sånn, som gikk i oppløsning i havet. Det kastet de på havet. Men når plast kom, da skjønte de ikke helt hva det var. Da trodde de de kunne kaste det på havet, og det gjør de fortsatt. Det er det som er litt dumt, da. Skal vi finne litt plast. Ja, her er det masse plastflasker. Det kan enten de ha kastet, eller så kan det ha kommet fra havet fra andre øyer.